My name is Chandan Ratnayake. I am working as a chief scientist in SINTEF industry within the group SINTEF Teltech. Here we are going to introduce one project we are working together with some international partners here. The project is funded under European Union Horizon 2020 program. And main objective of this project is to develop some sort of infrastructure for customization of fast-moving consumer goods. So we have two major outcomes from the project. One is the digital platform that will understand the customer needs and their properties and so on. The next part is the hardware that we use to produce the products and so on. So within the consortium where we have 13 international partners, we have Norwegian partner, Norwegian industry, Kode with us. So we are very proud proud with their performance. So Kenandra will explain how they contribute into the project. Thank you, Shanana. Vi i Kode vi har fått oppgaven med å designe maskinen, som altså hardwaren, som du nevnte, som skal produsere denne kundetilpassede produktene. Det konseptet skal dekke over mange ulike produktgrupper, alle mulige fast moving consumer goods. Men i prosjektet så konsentrerer vi oss om vaskemiddel. Så vi skal lage to maskiner, en som lager vaskepulver og en som lager flytende vaskemiddel. Tanken er da at vi vil ta med den fleksibiliteten som ligger i den digitale plattformen over i maskinvaren, og lage en veldig fleksibel maskin som er modulbasert og utvidbar, som med få og små endringer kan bygges om til å produsere andre ting enn vaskemiddel. Her er en skisse, en 3D-skisse, av den maskinen som produserer vaskepulver. Og her kan man se beholdere med, til vaskepulveret, lokk og doseringsenheter som skal dosere forskjellige ingredienser i beholderne. Så her er det for eksempel pulver. Her er det litt mindre mengde pulver. Her er det forskjellige tilsetningsstoffer som parfyme og sånn. Her borte så foregår mixing og scanning av sluttproduktet, altså analyse av sluttproduktet for å verifisere at produktet tilsvarer det oppskriften sier, den oppskriften som vi har fått fra den digitale plattformen. Maskinen skal samarbeide da med den digitale plattformen, få oppskrift fra den digitale plattformen, produsere, gi tilbakemeldinger til den digitale plattformen, som skal gjøre at den digitale tvillingen som ligger i den digitale plattformen, skal ved hjelp av den så skal vi kunne analysere de tilbakemeldingene og forbedre systemet, forbedre oppskriftene. I tillegg skal maskinen samhandle med en operatør, og det kan være en operatør som står i en fabrikk, hvis det er en maskin som skal stå i en fabrikk. Men det kan også være, vi kan se for oss at et sånt system kan stå i en vanlig butikk, og at operatøren rett og slett er kunden som står og venter på at produktet skal bli ferdig. Den digitale plattformen så den tar utgangspunkt i en nettside som prøver å få ut, eller som aktivt henter ut informasjon fra kunden, og så spør kunden hva er det som er viktig for deg, og så lager vi en optimal oppskrift som skal tilfredsstille kundens behov ut fra den informasjonen vi har fått fra kunden.
Den oppskriften den kan vi definere innenfor et gitt handlingsrom, som definert av hvilke råvarer vi har tilgjengelige, hvilke operasjoner maskinen kan utføre, lover og regler og kjemiske egenskaper. I et vaskemiddel så kan det være blekemiddel i forskjellige konsentrasjoner. Men det kan ikke være for mye blekemiddel, for da kan det være skadelig for forbrukeren. Så dermed så er det noen regler som sier noe om at det er en begrensning da, på hvor mye av hver ingrediens vi kan ha. I tillegg så kan det være kjemiske sammensetninger eller konsentrasjoner eller blandinger av forskjellige stoffer som ikke går. Og dermed så har vi ikke den muligheten, da lager vi ikke en oppskrift som involverer en sånn blanding. Så ut fra det så får du da som sagt en optimal oppskrift. Den oppskriften blir testkjørt gjennom den digitale tvillingen. Og da blir det også generert en oppskrift på hvordan de forskjellige operasjonene i maskinen skal kjøre. For eksempel mixing. Det kan være forskjellig miksetid eller frekvens eller sånt ut fra den konkrete oppskriften. Så den maskinen her vil da få en ferdig oppskrift, fullstendig oppskrift, ikke bare på ingredienser, men også de handlingene som må utføres hele veien fra start til slutt. Når produktet er ferdig produsert, så skal vi merke produktet med ingrediensliste og sånne ting. Så det produktet som kommer ut i enden, det er da ferdig merket og kan skilles fra andre produkter som er produsert etter andre oppskrifter. Tanken her da, er jo at vi mikser i og blander alle ingrediensene i beholderen som kunden skal få med seg. Og dermed så får vi et minimum av avfall. Det er veldig lite, og kanskje forhåpentligvis ingenting vi trenger å vaske mellom hver batch da, eller hver porsjon. Så det, vi jobber nå med en mikseteknologi som vil gjøre, hvis vi får det til, så vil den gjøre at vi ikke trenger å vaske noe, forhåpentligvis. Så vi reduserer waste, og så samtidig vi reduserer carbon footprint og alle de ting sammen. Det er jo noe av det som er utfordringen her. Når man produserer porsjonspakker, holdt jeg på å si, veldig, veldig små enheter. Hvis man produserer i stor skala, produserer tusenvis av liter, så er det ikke så farlig at du må vaske ut av noen tanker en gang imellom, for det blir veldig lite relativt avfall. Hvis vi skulle blande alt i en beholder som vi måtte vaske hver gang her nå, så hadde det blitt enormt med avfall. Det er det som er noe av det vanskelige her da, å unngå det. Unngå at vi får avfall, selv om vi produserer i små skala. Avansert at man kan fjerne skjule deler, sånn, så kan man se hva som er inne. Sånn skruer og sånn, ja. Der ser du skruen, og så ser du sånn kretskort der oppe. Så ser du en motor. Det er motoren som drar, en steppemotor som drar skruen rundt, så den doserer ut pulver. Og i bakkant der så ser du hardware interface til resten av maskinen. Da skal du kunne ta en sånn modul og stikke den inn. Er det ikke sant? Ja. Derfor vi kaller det sånn modulbasert. Ja. Hvis andre kan komme med noen forslag, vi kan bare sette det inn. Yes. Hvis, så nye moduler kan bare settes inn. Ja. Og så kan man jo ta de seksjonene her, sette på nye seksjoner. Bare fortsette utover, så du kan lage en veldig lang. Ja. Det er egentlig en veldig god ting med fleksibilitet. Ikke sant? Det er ganske fleksibilitet. Det er en veldig god
fordel her, fordi det ikke bare få et produkt, men flere produkt. Så vi kan bytte noen, vi kan forandre noen, og så det kommer en ny modul på andre produkt, andre markedsektor og sånn. Men den maskinen her kan jo lage andre ting som er pulverbasert eller væskebasert uten noen endringer. Så det trenger kanskje ingen endringer. Så det er kjekt. Det er, og det systemet som kommuniserer med hver modul, da, det håper vi at vi kan kunne bruke også på sånn fabrikkstørrelsemaskiner. Og så vi skal bruke den avanserte målemetod, online måling og sånne ting. Sånn at vi overvåkner det kvalitet og alle de ting, sånn at vi produserer god kvalitet i riktig del, i riktig mengde og sånn. Verifisere at vi produserer riktig. Og da kan jo også den målingen kan jo også være med på å gi tilbakemelding til den digitale tvillingen. Så hvis til å korrigere kanskje oppskriften eller noen metoder for å gjøre at maskinen samsvarer bedre med oppskriften. Så i digital platform vi har den hva kaller det machine learning og artificial intelligence og alle de ting. Så de bidrar i performance her også, ikke sant? Så vi tar vare på hva kaller det automation her, det er alle de ting her, automation, robotic automation. Vi sender alt av produksjonsdata også opp til den digitale tvillingen for å for å kunne analysere det også, for å optimalisere produksjonen, for eksempel. Og overvåke, selvfølgelig tilstandsovervåke de forskjellige modulene for å se når det er på tide at de må byttes.